Åge, 5-0 mot Viking. Guillermo Mollins kalte det for et statement. Hva vil du kalle det her? Godt resultat. Det var jo i første omgang så var vi effektive. Fikk en 2-0 rett til pause. Det var kanskje det som felte Viking. De kom ut igjen, så hadde vi mer og ny energi. Og så gjør vi 3, og da er det slutt med motstand nesten med Viking. Vi vet jo at du liker å bygge lag på defensiv struktur. Så hva er det mest fornøyd med her? Det at vi skårer 5 mål, eller at vi ikke slipper den eneste målsjanse imot nærmest? Skåre mål er viktig, men det blir ofte slik at hvis du har en trygg defensiv, så kan du bygge på det også til å skape offensiv kvalitet. Og når du får skåre mål, så er det lettere å skåre nummer 2. Så det å få det første er viktig, og det synes spillerne responderer veldig bra på det vi gjør. Vi spiller trygt og godt og solid. Og så får du i gang mange spillere her. Det er 5 forskjellige målskårere. Det er flere som får sin første assist. Hvor fornøyd er du med å få i gang poengplukkere? Det betyr veldig mye for hele laget at vi har flere som kan skåre mål, og det eneste negative i dag er at Markus ble skadet, så det får vi ta med oss, så får vi få i gang Per Siljan og Eddie inn på midten, så vi har nok folk der. På tidspunktet her, kort etter kampslutt, hva kan vi si om skaden til Markus? Vi vet ikke så veldig mye, vi må skape røntgen i morgen, så får vi se hva som skjer der. Kampene kommer fort her. Det er kamp nummer 2 av 7 i mai. Neste er søndag, Bodø-Glimt, regjerende seriemester. Dette var et statement, da ønsker vi kanskje et nytt statement på søndagen. Ja, vi ønsker i hvert fall et godt resultat på søndagen, men vi skal ofre oss på søndag, så får vi se hva som skjer.